For å gjøre dette estimatet, så trenger vi en lighter og to ballonger. Ta jeg tre fyrstykker sånn. Tenner jeg på. Yes, da er vi klare for det første estimatet vårt i dag. Og det heter skvetten pepper. For å gjøre dette estimatet, så trenger vi et kar med vann. Så trenger vi litt salt, og så trenger vi litt pepper. Vi begynner med å ta en god del pepper oppi karet med vann. Så da er det riktig bare å gjøre det bra. Som dere ser, så går pepperet til bunns, men veldig mye av det blir flytende på toppen av vann. Du får skikkelig dekket til, så man ser hva som skjer. Så kommer hele trikset. Så nå skal vi ta et par dropper salo oppi vannet. Følg med nå. Så dere det? Følg med nå. Så dere det? Og hvis dere lurer på hva som skjedde der, så er det sånn at vann, det er litt veldig godt å holde seg sammen. Det kaller vi overflatespenning. Og denne spenningen blir brutt når vi legger til salo. Så da skjer dette her. Og da går all spenningen til siden i karet, og da følger pepper etter siden er så lett. Det neste eksperimentet vi skal gjøre heter flyvende tepose. Da trenger vi et brannsikkert underlag, som for eksempel aluminiumsfolie. Vi trenger en lighter, en saks, en tepose som ikke er limt på midten. Jeg skal vise dere etterpå hva jeg mener med det. Og så synes jeg det er lurt med en tesil og en litt fin kopp. Det første vi må gjøre da, det er at vi må åpne teposen vår. Her er teposen. Og så ser vi at det er en sånn brett på bånd her. Hvis den bretten på bånd er stiftet sammen, eller det er sånn det rugler på, så er den limt sammen på bånd, og da vil ikke eksperimentet funke som det skal. Det første vi gjør er at vi klipper av toppen. Sånn. Så synes jeg det er litt trist å skulle kaste bort en hel pose med te. Så det jeg pleier å gjøre da, er at jeg finner fram tesila mi. Og så gjør jeg det i sånn. Sånn. Hvis dere ser her nå, så er den her, den blir helt åpen. Så da tar vi og setter den ned på her. Vi vil forberede sylinder med teposen. Sånn. Og så finner vi frem lighteren. Vi må huske å tenne på toppen. Wow! Det som skjer her, er at det dannes gasser når vi tenner på teposen. Og de gassene de flyr oppover fordi de er lettere og varmere enn det lufta er. Og når teposen blir lett nok, så blir den med gassene oppover. Og vi får nesten litt sånn der nyttårslykt som vi kan sende opp i taket. Og så er det ikke så veldig farlig å gjøre hjemme, for han brenner ikke så varmt. Og han brenner opp veldig, veldig fort. Så lykke til!